Hei, hei. Ja, tok meg en sånn liten kveldstur. Fikk litt grann tid jeg ikke hadde kalkulert med. Og da hiver man seg jo fort på sykkelen da, og stikker en tur inn i marka. Det blåste ganske mye, gjort det hele dag. Så jeg har liksom gått og hatt lyst til å rigge opp bombeluppen med fluer. Men den vinden, den har gitt seg. Så jeg tror det blir mark nå. Og det første som møter meg da, nå har jeg ikke fått rigget av stangen engang. Her kan man komme, det går en fisk rett utenfor landet her. Han er oppe bare sånn så vidt der. Jeg ser liksom snuta og ryggfinna på. Så han ser ikke så gæren ut altså. Så jeg lurer på om jeg skal, der han går og, den der også, den får meg til å stresse litt. Så nå skal jeg brårigge opp stanga, så skal vi se om vi får tatt og hils på den. Sånn. Da tror jeg at jeg har satt uoffisiell ny nordisk rekord i grenen rigge utstyr, bytte klær og drikke kaffe samtidig. For den fisken, den så litt fristen ut altså. Det er vanskelig å se størrelsen på, men det kan være fler, men det er liksom bare en plass, det vaker samtidig. Men den er litt sånn frem og tilbake. Så skal jeg ta så smyge meg litt grann nærmere. Og så prøve å komme av på et sånn fint kastehold. Og så legger vi en mark omtrentlig der hvor han er. Hei. Nå er den lengre borti der da. Ja, vi flytter oss litt etter den.
er mulig jeg skremte den, altså. Den var veldig nærme. Jeg fikk to sjanser på den, da. Men han tok ikke marken. Og så plutselig så ble vaka helt borte, så... Nei. Vi får se om det dukker opp en ny sjanse. Jeg tok også og flyttet litt grann på meg. Akkurat rett utenfor her så er det en sånn liten sånn nabb, eller mini-odde. Det har liksom oversikt begge veier. Så tok jeg rigget en stang til også, med genialduppen på. I tilfelle vaker en fisk litt langt ut, så kan jeg prøve på den. Så, men det her da, det er sånn lite skogskjern. Så her gjelder det å være ganske forsiktig. Nå kom det litt bris på vannet, men når det er sånn helt vindstille i tillegg, da, så er det ikke så mye som skal til før fisken oppdager det. Så i stedet for å stelle meg ut på bredden her og bare begynne å kaste og kaste med et eller annet, så holder jeg meg litt sånn i ro. Venter på at det kommer en fisk opp og vaker. Så kan jeg prøve å plotte akkurat den. Så da får vi se om det dukker opp en fisk. Nå er en fisk oppe akkurat der borte. Kan vi se om vi... kan få tak i den. Da var det bare en liten tass. Jeg er litt usikker. Og der var den. Oi, den så fin ut. Lenger der borte. Jeg prøver å liste meg borte den. Den, nå tar den. Den tar den. Jeg så bare ringene på den der, så jeg aner ikke om den er stor eller liten. Der satt den. Ja da! Oi. Det er en fin den, det. Den er skikkelig fin, den. Smygfisking, altså. Som en indianer langs bredden. Han kom veldig lett, men... Se her. Se på den. Skal jeg bare... den er... Sjekk den da. Den er... Ja, 6-7 hektar kanskje. Så det var overraskende, han bare sklei rett inn, uten å liksom fighte noe særlig. Men det gjorde det jo enkelt for meg da. Så, hæ? Så, gi en meter fra land, vet du. Men, ja. Kaste på vak, og smyge seg rundt sånn. Det er så moro. Og så
så bare ringene, ikke sant? Og det kan jo være bare en sånn liten tass, og så kan det være en skikkelig, skikkelig sværing. Men den der, hæ? Ja, det Åh, yes! ja, da var det, det bare den ene der, altså, det liksom vært en sånn der kjapp liten bråtur inn I skaven. Så, ja, ja. Nei, men da ble det en fin en da. Ble det kanskje litt sånn langt unna med kamera og sånn, men det jo grenser for hvor mye jeg kan liksom styre meg akkurat det. Må jo prøve å få fisken nå. Ja, ja, ja. Ja, nei, vi får få igjen hvilepulsen, og så se om det dukker opp en til. Det ble litt kjølig når sola gikk ned nå, så da får vi ta på jakka nå. Det ser ut som det en fisk der ute som ikke brøy seg om det ble litt kaldere. Det går en og vaker der nå. Da kan vi jo prøve på den. Skal vi se, jeg tror vi kan vri kamera litt sånn da, kanskje vi klarer å få den med. Han tar. Der satt den. Ja da. Ja, den var jo ikke akkurat like svær den da. Men det jo en fisk det også. En grei steikefisk. Nydelig å frese I panna. Den gikk der ute og vaka da. Det var akkurat sånn som den I stad, ikke sant? Se bare ringene. Jeg lurer på om de går og tar noe mygg eller et eller annet som like under vannskorpa. For de gjør ikke mye ut av seg, altså. Du ser liksom bare det blinker litt, og så litt ringer. Så, ja, ja. Men... Det var jo en fisk det også. Der borte, helt inn med land der. Der går den. Og den bare så vidt oppe. Skal vi prøve å liste oss inn på den? Skal jeg bare finne hoven og stangen. Så jeg setter kamera der cirka. Han flytter jo litt på seg, ikke sant? Plutselig han oppe der, og så han der, og så han litt sånn rundt omkring. Så da prøver jeg liksom å vente til jeg ser den oppe og så kaster jeg med en gang for da den jo akkurat der da. Så slipper jeg å kaste et par meter bortafor.
går den litt lengre ut der. Ja, nå kommer den innover her. Så ser man om han kommer hitover. Den kommer hitover. Så er det der et tre som henger over der, da. Jeg tror den er veldig fin. Kom igjen, da. Nå er den lengre bort. Den så skikkelig fin ut, altså. Det var ikke noe småfisk i hvert fall. Og de er jo liksom litt smarte, da. Det er ikke alltid de liksom alltid tar, selv om du serverer dette rett foran snuta på den. Nå så jeg, nå gikk den litt sånn motsatt veien. Først så kom den mot meg, og så kastet jeg på den, og så ble det litt sånn stille, og så dukket den opp litt lengre bort. Så da får vi akkurat den der, altså den har jeg lyst til å bruke litt tid på, for den så fin ut. Så jeg tror vi skal liste oss enda litt lenger bort, prøve en gang til. Nå er det en der. Skal vi prøve på den? Han gikk liksom den veien. Se der, der tar han der. Se på scenen. Han tar den. Og gi han litt tid så han får svelget skikkelig. Da tenker jeg han sitter. Ja da. Ja, det var en steikfisk det også. Så... Den satt ganske lett å lede, den, så den kipper vi ut igjen. Den kan få et par år til på seg. Kan vi stikke opp og hente den senere. Ja, ja. Det dukket opp en fisk igjen her, sånn. Det var her jeg drev og prøvde å få fatt i en litt større enn i sted. Kanskje det er den samme? Skal vi se. Der. Jeg synes det var et lite rykk i scenen. Ja, se der, han tar. Haha. Åh, jeg aner ikke om det er den der litt store da. Den som var her i stad, den så jeg faktisk. Den var veldig fin, men nå ser jeg bare sånn skygge.
Han tok veldig forsiktig da. Kom igjen da. Nå det litt sånn, vet du, sena ligger helt stille, så jeg vet ikke om fisken har marken I kjeften, eller om han spytter den ut med en gang. Den kan jo ikke bare stå sånn, skal vi sjekke. Ja. Nå har spyttet han ut, men da har han jo prøvd den en gang I hvert fall. Det. Det mulig jeg skremte noe, han jo helt inne ved landet. Så det bare en liten bevegelse eller et eller annet som skal til, så piler han av gårde. Uten å ta med seg maten sin. Ja. Vi får se da, om det dukker opp en ny sjanse. Kan jo være et tegn på at det en litt fin fisk. Fordi de liksom, de mer skeptiske til alt. Men småfisken, den biter gjerne litt sånn der ukritisk på veldig mye. Nei, jeg redd jeg blåste den sjansen der også. Selv om man veldig forsiktig, så det ikke så mye som skal til. Tilbake igjen der vi startet. Jeg var lenger bort I den veien her en tur. Men så har jeg observert at det en fisk som driver og patrullerer litt rett utenfor land her sånn. Det var jo det akkurat når jeg kom også. Og sånn som jeg kunne synes det så ut som, så var den egentlig Den så fin ut altså, selv om det veldig vrint å se. Men ja, det begynner å bli sent på kvelden nå, og om ikke veldig lenge nå, så tenker jeg det begynner å legge seg sånn tåke på vannet. Da det jo egentlig bare å pakke sammen. Da stiller jo alt som Men jeg får prøve å vente litt grann på... Så det noen ringer borti der også. Det var en som holdt på rett utenfor her. Den flytter jo kanskje litt på seg. Det klart det kan jo være flere fisker, vet du. Det ikke det, men... Ja, ja. Få se om det dukker opp noen spennende ringer. Da får vi prøve å kaste marken I området der hvor de ringene Nå begynner det å bli såpass mørkt at det nok litt vanskelig å få filmet så mye, men det henger en sånn bjørk utenfor der sånn. Der så jeg noe litt tjukke ringer. Så da prøver jeg å liste meg litt ut på der sånn, så prøver jeg å ta et kast på den. Der går den ut på.
Den tror jeg tar. Det kommer en sånn rykk i sena. Hva? Nå tar den, nå tar den. Ja da, der satt den. Ja. Den var sånn halvgrei. Ja, ja. Det var ikke all verden. En sånn ok steikfisk. Så ja, det er vrient å se om de er store eller små nå, altså. De er liksom, se bare noen ringer. Men jeg lurer på om det var to fisker borte her, for den der, den ene, altså den lagde litt sånne tjukke ringer, uten å lage noe plask eller lyd eller noe som helst, og det kan jo tyde på en litt stor kropp da. Men det var nok en til. Som var rett i nærheten, som også var oppe og vaka. Den var litt lengre ut, så jeg kastet på den da. Trodde det var den. Men ja, ja. Nei, så... Ja, det spørs nok om det ikke var siste sjansen altså. Før det blir for mørkt. Eller for kaldt. Og da kommer den der tåka ut på vannet, og da... Da kan jeg kaste så mye jeg vil. Uten at det hjelper. Så... Hvis det er noen som pleier å få mye fisk i tåke, så må gjerne si fra hva dere gjør for noe. For det får ikke jeg. Men, vi får vente til tåka kommer da. Han er jo ikke her ennå. Det kan hende det går an. Og for lurt, det hadde vært gøy å få en litt ålreit fisk til. Det hadde det. Vi får se. Det er jo kanskje noen som lurer på hvorfor ikke jeg fortsetter hvis det mørkner, og så harvefisker. Harvefisker, vet du, det er jo noe av det morsomste jeg vet om å drive på med. Det er bare det at sånn som været er nå i kveld, og sånn som temperaturen er i vannet nå, så er ikke det noe sånn kjempekombo. Det er liksom blå himmel og, eller blå, begynner å bli mørk, men skyfri, og da blir det jo kjølig på kvelden. Og når det er varmt i vannet da, så da får vi dette her tåkegreiene. Det må bli litt kjøligere i vannet, enten det, eller at det er overskyet og det ikke blir så kaldt da. Da kunne jeg blitt, vet du, og harva, men det tror jeg rett og slett at ikke jeg gidder. Å gjøre i kveld. Så, ja, nei, jeg skal gi deg noen minutter til, og så se om det går an å få finne en fisk som er oppe og vaker, og så prøve på den. Ja, ja, nei, det er kvelden nå. Det begynner å mørkne. Og det er ikke noe vak å hverken se eller høre. Og denne tåka, den begynner å komme sivende. Akkurat som jeg forventet. Så da er det i grunn bare å pakke sammen. Men det ble i hvert fall en veldig fin fisk da. Og så noen sånne småfisk og litt sånt nå. En sånn middels, grei nok. Så, ja. Nei, men en kort, kjapp kveldstur. Kanskje jeg har klart å strekke det til 2 timer. Så, ja. Greit nok. Ja. Men husk da, at hvis du synes det er ok å se på filmene våre, så må du abonnere
på YouTube. Det står sånn knapp en eller annen plass her, hvis du ser på YouTube. Også Facebook og dette må du jo følge oss på, hvis du har lyst til det. Og ja, altså kan jeg jo skite inn også at utstyr, fiskeutstyr, hvis du synes for eksempel dette her smygfiske ser litt kult ut. Stig også har jo lagt ut flere filmer med dette. Og det funker det, vet du. Det er også veldig gøy. Og utstyret, det akkurat det som jeg har brukt nå, det finner du på fishking.no. Så da kan du få tak i det, hvis du har lyst på det samme. Og så kan du dra ut og gjøre akkurat det samme selv. Da får du sikkert masse fin fisk. Men nå får jeg pakke og hive meg på sykkelen og rulle hjem igjen. Så hei så lenge, og ja, god kveld!